hele sommerferien på å ha en fantastisk Norgesferie sammen med familien. Vi har klatret fjelltopp til fjelltopp. Vi har gått lange dagsturer, Romsdalseggen, Loen og kost oss masse. Nå har jeg fått en utfordring fra XXL og Salomon Norge. Og de som kjenner meg, jeg kan ikke takke nei til en utfordring. Så nå er jeg da klar for mitt første Sky Race her i Tromsø. Vi skal gå Tromsdalstinden, 32 kilometer. Og jeg gleder meg, og jeg gruer meg, og det her skal bare bli kjempegøy. Nå har jeg vondt i magen, men nå begynner jeg å glede meg. Så glad jeg har med meg, Jørgen. Men vi skal, det viktigste, vi skal kose oss i dag. Det blir gøy. Greit, egentlig. Jeg har grudd meg mest til partiet her, så vi får noe å se da. Men jeg føler meg, jeg har masse energi, så det bra. Nei, nå må jeg ikke kjenne etter, for nå må vi bare røre på oss. Men det føles greit, altså. Jeg liker at vi kan løpe litt, og så gå litt. Da får du liksom hentet deg litt inn i motbakken, selv om det er litt syre. Så det er fin intervalløkt det her. Det er bare, nå ble det litt vondt. Jeg er bare redd for å, jeg ser på klokka, så har vi jo gått løpt i 13. Så jeg må spare meg litt. Så jeg får meg litt gel, altså litt vann. Jeg er redd for å gå på en smell, vet du. Det var tungt da. Ja. Men det er ikke pulsen, det er låra nå, og jeg kjente det mest. Top athletes, you know? They go all in. Da vi ferdige. Slitne, glade. Dritstolt over løpet vårt i dag. Ja. Jeg tror jeg har vært død i sånn, ja, cirka tre ganger i løpet. Ja, i hvert fall. Men fantastisk godt.